Må gjerne få kommentere noen av innspillene som har vært her. Til holdning og strukturering. Når man beskriver en virkelighet, og så skjer det noe helt annet, så må man jo som politikere i utgangspunktet spørre seg selv om man er fornøyd med hvordan tilstanden er. Høyre synes faktisk ikke det kan være sånn at man driver og så rosemaler et bilde som ikke er der, og så skjer det noe helt annet ute. Det er det vi gjerne vil ta tak i. Så var det sånn at representanten Bratteli var forbilledlig nyansert fra Nord-Trøndelag, da hun omtalte sitt møte med bønder. For hun hadde også møtt næringsutøvere innenfor landbruk som hadde forskjellige oppfatninger av den rødgrønne landbrukspolitikken. Og da er det står i skarp kontrast til den ørkenvandringen representant Aasland må ha vært ute på. Det må ha vært en ensom tur. Hvis det er sånn at man bare har truffet bønder som var fornøyd med den rødgrønne landbrukspolitikken, da har han ikke truffet mange. Vi har også vært ute på tur, og vi har truffet veldig mange som ikke er så religiøst overbevist om at det er riktig. Det har vært noen innspill som går på det med reiseliv, og kombinasjonen landbruk og reiseliv. Og da er det sånn at vi skal huske på at en del av den skattepolitikken som føres i dag, faktisk ikke er til det beste for den kombinasjonen. Både formuesskatt, arveavgift og eiendomsskatt er en type beskatning som ikke tar hensyn til resultat. Og de reiselivsprosjektene i kombinasjon med landbruk som vi har rundt i landet, er veldig ofte store dugnadsprosjekt der det ikke er veldig stor lønnsomhet, og denne typen beskatning er direkte skadelig for den satsingen som de rødgrønne løfter frem som veldig forbilledlig, og de rødgrønne løfter frem som det som skal berge distriktene. Det vil mest sannsynlig være med på å legge ned plasser i distriktene også. Avslutningsvis så vil jeg si i forhold til det med landbruk. Hvis en næring skal være attraktiv, så må det være sånn at unge mennesker ser en vei inn i en næring, men samtidig er det sånn at unge mennesker er avhengig av å se en vei ut av næringen også, for at ting kan endre seg underveis. Som landbrukspolitikken presenteres i dag, så er det faktisk ikke sånn at landbruket fremstår som en næring det går an å gå inn i og gå helt ut av. Det er litt av problemet. Derfor rekrutterer man dårlig til landbruk i år. Derfor rekrutterer vi dårlig til landbruk i Norge. Derfor får vi ikke unge mennesker inn i den. Det må landbrukspolitikken gjøre noe med. Og jeg registrerer ingenting hos de rødgrønne foreløpig som tilsier at vi er på rett vei. Det blir spennende med en landbruksmelding hvis den en gang kommer. Jeg tror grepene må komme der. Men foreløpig har vi ikke sett noe til det.